Hei folkens, og velkommen som oss tilbake til en ny video. I dag skal jeg gjøre en video som jeg aldri har sett noen gjort før, men jeg fikk denne ideen i hodet, og så klarte jeg liksom ikke å få den ut av hodet. Jeg bare tenkte jeg må bare få gjort denne videoen her, for jeg er så spent på liksom resultatet, og hvordan looken faktisk ender opp. Eller, det kommer ikke til å bli en look som jeg kan gå ut med, for dette kommer til å være veldig forskjellig på hver side. Men det jeg rett og slett skal gjøre i denne videoen her, at jeg skal gjøre halve sminka mi, med produkter med altså en kald undertone, altså rosa undertone på foundation, concealer, pudder, øynskygge, leppe, alt. Mens på andre siden skal jeg bare bruke varmtoner produkter. Jeg vet at det er veldig mange som lurer på liksom, hvilken undertone har jeg i huden. For det er faktisk veldig vanskelig å finne ut. Man lærer det etter hvert, jo flere foundationer man kjøper og liksom ser hvordan de ser ut på huden, så lærer man jo på en måte hvordan som ser bra ut og hvordan som ikke ser bra ut. Jeg personlig har en gul, varm undertone, men allikevel, jeg er ikke knallgul i huden. Altså, det betyr at du er kjempegul. Så når jeg på en måte fant ut liksom 100% sikkert at jeg har en varm hudtone, er jo da at jeg rett og slett ikke klær rosa toner foundation i det hele tatt, så jeg må bruke varme farger. Som sagt, jeg tror bare dette kan være en hjelp som en gøy video egentlig, å se forskjellen. Og jeg gleder meg egentlig bare veldig mye til å bare prøve ut dette her, og bare få denne ideen i livet, og gjøre det på ansiktet mitt. Jeg tror det kan bli veldig gøy. Det som rett og slett er da liksom målet mitt med denne videoen her, er jo da å liksom få dere til å se kanskje hvor viktig det faktisk er å velge rett undertone. Og gjør dere litt sånn tips og triks underveis. Jeg tror rett og slett bare at vi starter med en gang. Så til primer, så bruker jeg den to primeren her. Dette her er da Master Prime Illuminating Primer. Den som dere ser er litt mer rosa, og så er denne her som er litt mer gul. Jeg føler jeg har brukt den her veldig mye på kanalen min i det siste. De passer egentlig veldig greit i denne videoen, så derfor bare bruker de denne videoen her. Og primer er jo ikke noe som har en veldig sterk farge, men det har bare en bitteliten tynn. Og så, dette her er jo den siden som jeg skal bruke gule produkter. Så er det da tid for foundation, og det er kanskje det viktigste når det gjelder liksom å velge rett på en måte undertone. Altså jeg har egentlig veldig få kaldtoner foundationer, for jeg bruker det ikke, altså jeg bruker mer varmtoner. Men denne her er de to som kanskje er mest kalde i kolleksjonen min, og det er da en mix. Jeg må mixe fargene på grunn av denne her er litt for mørk, og denne her er litt for lys. Men nå har jeg min Giorgio Armani Power Fabric i 5,5, og så har jeg min Sensai Fluid Finish i 102 soft beige. De er ikke kjempe rosa, men de er definitivt litt mer kalde enn hvertfall alle mine andre foundationer. Så da går vi selvfølgelig inn med deg på denne siden. Mens på andre siden så går jeg da inn med Estée Lauder Double Wear. Denne her er jo nesten litt sånn, litt oransje i seg, og han er veldig, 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 veldig varm. Men denne her er jo kanskje litt for mørk meg, så jeg blender inn litt av Fenty Beauty sin Pro Filter Soft Matte Foundation i 140. Da går jeg slutt bare inn med foundation. Som sagt, det finnes mange foundationer som er mye mer rosa, men dette er på en måte bare for å vise veldig lett på en måte hva en foundation som har litt mer rosa undertone på en måte gjør hvis det er feil undertone. Det som skjer med meg når jeg bruker en veldig rosa foundation er at jeg føler at jeg blir litt sånn grå. Jeg føler at jeg ser veldig sånn blass ut, litt sånn bleig og ufresh på en måte, akkurat som huden min ikke har noe liv. Så går jeg da inn med den varme på denne siden. Ja, som dere ser veldig tydelig forskjell på fargen. Ser veldig rart ut, men jeg liker alltid å blande liksom foundation på. Åh gud, det er så rart! Så da har jeg begge foundationene på. Jeg synes jo da, i hvert fall her når jeg ser meg i speilet, så synes jeg at denne her siden her på en måte ser litt mer livlig ut. Jeg føler at jeg på en måte har litt mer farge. Får litt mer på en måte glød av den nesten. Men dette er jo noe som man ser litt mer liksom ut ved dagen. Man ser seg i speilet flere ganger, så ser man på en måte hvor man klær og hvor man ikke klær, kanskje. Så det er tid for concealer, og da går jeg inn med Maybelline Fit Me Concealer i fargen 15. Som sagt, jeg har ikke masse kjemperosa produkter i kolleksjonen min, i og med at jeg har mer gul undertone. Sånn, og så denne her er heller ikke kjempegul, men den har i hvert fall litt mer gult enn den andre. Dette er Bare Minerals sin Bare Skin i Light. Når det gjelder liksom rosa toner concealer, så synes jeg det kan være veldig fint å liksom highlighte med. At det er litt rosa tone, men til å dekke liksom over ting i huden, så synes jeg rosa kan bli veldig unaturlig på min hud. Så er det tid for pudder, og da har jeg Peach Perfect pudderet til Too Faced. Dette her har litt sånn peachy rosa tint til seg. Og så har jeg da Born This Way pudder, som jeg skal bruke på den varme siden, for dette er liksom litt mer sånn nøytralt til litt mer gult. Ikke så veldig, men dette er ganske rosa, tenkte det passer greit å bruke.
men nå tenker jeg at vi går videre på bronzer. Og da har vi jo faktisk min favorittbronzer, som er Butter Bronzer. Denne her er mer kald i tonen, så jeg kommer til å bruke denne her på den kalde siden. Så den, altså, når det kommer til bronzer, så kommer det litt an på hva jeg ønsker. Jeg synes denne her er en veldig fin hverdagsbronzer, og jeg synes på en måte ikke han blir for kald, selv om han har en kald undertone. Og så på den varme siden så bruker jeg da Glow Minerals sitt Sunkiss bronzer. Den føler jeg har litt mer sånn bronzetone i seg, og gjør meg en veldig fin sånn bronzig glød. Denne her to er faktisk mine favorittbronzere, begge de to, men liksom på hver sin måte. Jeg går ofte kanskje først inn med Butter Bronzer bare først, og så går jeg inn med Glow Minerals sin etterpå, bare for å liksom varme det litt opp etterpå. Og det har også litt med på en måte hvilken farge jeg har. Nå bruker jeg selvbrunning. Og når jeg bruker selvbrunning, så må jeg alltid ha varme ansiktsprodukter. Men når jeg er på en måte veldig bleik, så bruker jeg kanskje litt mer kalde farger. Sånn spesielt i bronzer og sånt, for jeg synes det kanskje klær meg litt bedre. Og så kommer vi da til blush, og her er jeg veldig sånn her kresen. Jeg må ha en varm blush, så dette blir sykt merkelig å bruke en liksom kald blush på den siden. Jeg mener, jeg har da dratt frem dette NYX Sweet Cheeks blush-palettet. Og jeg kan ikke tro at jeg faktisk skal røre meg i de fargene her. Altså, det er en her to. Den her to er da ganske kalde, så jeg skal bruke de to. Og så til varm så skal jeg bruke, kanskje jeg mikser den og den liksom med oransje. Vi går i komfortsona først, og så... Så er det da tid for den kalde blushen, og det er sånn noe av det skummeleste jeg vet i hele mitt liv, etter at det var så veldig teit ut. Men sånn kald blush, sånn rosa blush, er liksom, åh, det er virkelig ikke min greie. Jeg hadde en blush som heter Sin fra NARS, og jeg så altså så bleig ut hver gang jeg tog den på, så jeg har fått litt sånn skrekken for kald blush, og jeg må si at jeg er fortsatt ikke noe sånn. Jeg ble ikke begeistret nå heller, for å si det sånn. Nå har jeg tatt på litt ekstra blush enn jeg pleier, bare for å liksom vise dere litt mer tydelig fargen. Man ser veldig tydelig at denne her er kald, og denne her er varmere. Jeg føler jeg blir veldig liksom bleig og blass med en gang jeg får en kald blush, men ja, jeg skal ikke bable mer om det. Og så er det da tid for highlight, og da har jeg dratt frem Anastasia Glow Kit, Nicole Guerrero Glow Kit. Og da bruker vi rett og slett den som kald highlight, og den som varm highlight. Så denne her ser dere da den varme siden, og her ser dere da den kalde. Ok, så nå er det da tid for øynskygge, og dette er jeg veldig, veldig, veldig spent på, for det er veldig lenge siden jeg har gjort en mer liksom naturlig kaldtonet look. Så går jeg inn med da dette palettet her, Lorac Pro 2 palettet. Jeg bruker det veldig sjeldent, men det kommer litt sånn in handy av og til når jeg gjør sånne her videoer, litt sånt. Så det er egentlig veldig greit dette palettet, og det er egentlig veldig fint. Jeg synes fargene er veldig kule. Og så har vi jo da dette super varme palettet her fra Morphe, som heter 35O2. Dette her, altså uansett hvor du gjør dette palettet her, så blir det varmt, for å si det sånn. Jeg kommer nok ut og bruker dette her palettet her litt. Dette her er It Cosmetics Naturally Pretty Palette, for det har en del sånne fine sånn transition shades, eller sånn global linjefarger, som er noen litt kalde, noen litt varme, så tenkte jeg det var litt gøy å bruke. Kanskje blande Soft Light og Violet. Husker før, liksom, kanskje når jeg sånn 8. og 9. klasse, da brukte jeg mye mer kaldtoner. Øynskygge, da brukte jeg veldig mye denne Satin Taupe fra MAC, som sikkert alle har hørt om hvis du var liksom OG på YouTube for noen år siden. Nå går jeg forresten litt inn med Cool Grey i dette palettet her, som er den fargen der. Det er litt vanskelig å blende det ene øynskygge, jeg vet ikke hva det var, det på en måte la seg litt sånn ujent. Kanskje det var bakinga som gjorde det? Men jeg tror vi prøver ikke på andre øyne, og da går jeg inn med den fargen her først, den her, og gjør det litt varmere med den der. Det er så rart, for jeg føler jo på en måte at de varme fargene blender seg mye enklere, men det er kanskje på grunn av jeg er mer vant med å jobbe med det, jeg vet ikke. Men jeg følte den strøde skikkelig med å blende, jeg er fortsatt ikke fornøyd med blendinger på den i det hele tatt. Så tenker jeg at vi går inn med en farge på lokket, og da på den kalde siden så går jeg inn med fargen Chrome, med den her. På den varme lokken så går jeg inn med den gullfargen her, og blender inn litt av den gullfargen oppe her. Så nå skal jeg slett bare gå fullføre looken på øynene, for det har ingenting med farge å gjøre, bare gjøre den litt finere, for nå er det litt sånn slappy. Men rett og slett bare fullføre dette, og så kommer jeg tilbake. Sånn, da er jeg tilbake, og nå ser jo rett og slett looken litt sånn crazy ut, kan man kanskje si. Men dere kan kanskje se når jeg ser på en måte til siden sånn, her er da den varme.
Og her, sånn her ser det kaldt ut da. Så nå er det da det siste igjen, og det er selvfølgelig leppe. Jeg personlig synes egentlig det er ganske kult med liksom kalde leppe til varm øynskygge. Det er ofte noe jeg pleier å gjøre, gå på en sånn kald, gråtone eller rosa leppe med en varm øyne. Og bare tar jeg og line leppen først. Da har vi Naked, som er den litt mer varme. Og så har vi Shiseido sin 702 lip liner, som er den litt mer kalde. Så er det da tid for leppeproduktene, og den kalde leppestiften jeg skal bruke er en av mine favoritter. Dette er Stila sin All Day Liquid Lipstick i fargen Bossy, Bassy, I don't know. Og så har vi den andre, er Jeffree Star sin Hunty Liquid Lipstick, som er en ganske varm nude. Så sånn her ser da det ferdige resultatet ut. Jeg synes det var en veldig gøy video å lage. Jeg synes det var egentlig litt gøy å teste ut. Se hvordan det ble. Her er den kalde siden. Ikke så verst egentlig. Og her er det da den varme som egentlig på en måte er mer, kanskje litt mer komfortabel i. Men jeg synes på en måte ikke den kalde siden var så veldig ille. Men jeg tror at det på en måte jeg kanskje har lært litt av denne videoen her. Og kanskje kan på en måte bringe videre til dere. Er det jeg synes kanskje en liten mix av både kaldt og varmt er kanskje det som er aller finest. Altså for det meste på hudsminker så er jeg veldig glad i litt mer varme produkter. Men på øynskygge synes jeg det kan være gøy å variere litt. Jeg synes nok at jeg klær den litt bedre. Men jeg synes fortsatt det kan være gøy å bruke litt mer kalde farger. Lepper synes jeg det er veldig gøy å bruke kaldt. Så på en måte ha en liten mix av det. Du trenger på en måte ikke gå helt liksom full varmt, eller helt kaldt. Jeg vil nok kanskje ikke gått for en så varm leppefarge til en så varm øyelukk, men ja. Sånn her ble det å lukke inn. Det er definitivt noe jeg ikke kan gå ut med, for dette ser jo litt merkelig ut, for å være helt ærlig. Men det var veldig gøy å gjøre denne videoen. Endelig har jeg fått prøvd det. Jeg håper at dere som har gledet dere til videoen, synes at videoen var gøy og interessant, og ja. Jeg synes i hvert fall at det var en veldig gøy video å filme. Hvis dere likte videoen, så gjerne gir videoen en tommel opp. Det setter jeg alltid kjempestor pris på. Husk å legge igjen en kommentar om hva du synes om videoen. Husk å abonner på kanalen min før du drar. Og så håper jeg at jeg ser dere i min neste video. Ha det bra!